Forestill deg å stå på toppen av Preikestolen, 604 meter over havet, og se ned i avgrunnen av Lysefjorden. Hjertet ditt banker, vinden blåser sterkt, og så innser du, det er ikke høyden som skremmer deg, men dine egne tanker om høyden. For 2000 år siden visste stoiske filosofer dette, og i dag skal du oppdage de 10 mest kraftfulle aforismene som kan forvandle livet ditt her i Norge og hvor som helst i verden. Bli til slutten, fordi nummer 1 vil endre perspektivet ditt fullstendig. Velkommen. Hvis du ser dette fra Oslo, Bergen, Trondheim eller et hvilket som helst hjørne av Norge, er denne videoen laget spesielt for deg. Stoisisme er ikke bare gammel filosofi, det er et praktisk verktøy for å møte utfordringene i det moderne norske livet. Enten du håndterer mørketiden om vinteren, møter press på jobb, eller bare søker mer balanse i livet ditt, vil disse 10 aforismene være din guide. Vi skal koble visdommen til Marcus Aurelius, Seneca og Epictetus med virkeligheten i Norge på 2000-tallet. Så gjør deg klar, ta din kaffe, og la oss begynne denne filosofiske reisen. Aforisme nummer 10. Du har makt over ditt eget sinn, ikke over ytre hendelser. Innse dette, og du vil finne styrke. Denne setningen fra Marcus Aurelius, romersk keiser og stoisk filosof, er revolusjonerende. Tenk på det. Hvor mange ganger har du blitt frustrert over trafikken på E6, forsinkelsen av NSB-toget, eller et møte som ikke gikk som planlagt? Marcus Aurelius lærer oss at vi ikke kan kontrollere det som skjer rundt oss, men vi kan alltid kontrollere vår reaksjon. I Norge, spesielt i løpet av de lange vintrene når solen knapt viser seg, blir denne visdommen essensiell. Du kan ikke kontrollere om det kommer til å snø i Oslo midt i april, men du kan kontrollere om dette skal ødelegge dagen din eller om du bare skal ta på deg støvlene dine og fortsette fremover. Praktisk anvendelse. Neste gang du er på Rema 1000 og køen er enorm, i stedet for å bli irritert, ta et dypt pust og innse at du har full kontroll over din indre fred. Den ytre hendelsen, køen, endrer seg ikke, men opplevelsen din endrer seg fullstendig når du velger å ikke la dette påvirke din mentale tilstand. Forestill deg å stå i kø for å ta deg opp til Fløyen i Bergen. Du kontrollerer ikke hvor mange mennesker som er der, men du kontrollerer om du skal nyte utsikten over byen mens du venter eller om du skal bruke hele tiden på å klage. Dette er forskjellen mellom å leve med makt eller bli kontrollert av omstendigheter. Aforisme nummer 9. Lykken i livet ditt avhenger av kvaliteten på tankene dine. Igjen gir Marcus Aurelius oss en dyp sannhet. Tankene dine skaper din virkelighet. Hvis du våkner i Tromsø midt i mørketiden og tenker at det kommer til å bli en forferdelig dag fordi det er mørkt, gjett hva som kommer til å skje. Du vil ha en forferdelig dag. Men hvis du våkner og tenker på nordlyset du kan se om kvelden, eller muligheten til å nyte en koselig varm sjokolade på den lokale kaféen, vil opplevelsen din være helt annerledes. Nordmenn har et vakkert ord, koselig, som fanger perfekt denne evnen til å finne trøst og glede i de små tingene. Dette er ren stoisisme. Det handler ikke om ytre omstendigheter, det handler om hvordan du tolker dem. Tenk på noen som jobber på oljeplattformene i Nordsjøen. Forholdene er tøffe, arbeidet er krevende, tiden borte fra familien er vanskelig. Men 2 arbeidere på samme plattform kan ha helt forskjellige opplevelser. Den ene kan fokusere på offeret og vanskeligheten, og gjøre hver dag til en lidelse. Den andre kan fokusere på formålet, den gode lønnen som bygger en bedre fremtid for familien, kollegene som har blitt venner. Samme situasjon, helt forskjellig livskvalitet. Alt avhenger av kvaliteten på tankene. Praktisk anvendelse. Start en takknemlighetsjournal. Hver kveld, før du legger deg, skriv ned 3 ting du er takknemlig for. Det kan være enkle ting, som smaken av brunost til frokost, eller smilet fra en fremmed på Karl Johans gate. Ved å trene sinnet ditt til å søke det positive, endrer du bokstavelig talt hjernekjemien din og kvaliteten på livet ditt. Aforisme nummer 8. Det er ikke det som skjer med deg, men hvordan du reagerer på det som betyr noe. Epictetus, en stoisk filosof som var slave før han ble fri, visste hva han snakket om. Hvis noen forstod om å ikke ha kontroll over ytre omstendigheter, var det ham. Og likevel fant han total frihet gjennom kontroll av sine reaksjoner.
I det moderne Norge møter du utfordringer daglig. Kanskje sjefen din har kritisert arbeidet ditt. Kanskje forholdet ditt går gjennom vanskeligheter. Kanskje du har mottatt bekymringsfulle medisinske nyheter. Epictetus minner oss om at hendelsen i seg selv ikke er problemet. Problemet er vår ukontrollerte reaksjon på den. Forestill deg at du kjører på Trollstigen, en av Norges mest spektakulære veier, med sine 11 skarpe svinger. Plutselig begynner det å regne kraftig. Du har 2 valg: få panikk, gripe rattet, bli anspent og forvandle tun til et mareritt. Eller du kan anerkjenne regnet, justere hastigheten din, holde deg rolig og til og med sette pris på den dramatiske skjønnheten i landskapet under stormen. Regnet er det samme. Opplevelsen din er radikalt forskjellig. Praktisk anvendelse: når noe negativt skjer, peise før du reagerer. Tell til 10. Pust dypt 3 ganger. Spør deg selv deretter: hva er det klokeste svaret jeg kan gi på denne situasjonen? Hva er reaksjonen som mitt fremtidige jeg vil takke meg for? Dette fungerer for alt, fra diskusjoner med partnere til vanskelige økonomiske beslutninger. Et virkelig eksempel: la oss si at du venter på en forfremmelse på jobben, og den går til noen andre. Skuffelsen er naturlig. Men du kan velge mellom å tenke på dette i månedsvis, la bitterheten forgifte livet ditt, eller du kan velge å lære av erfaringen, be om konstruktiv tilbakemelding, og bruke dette som motivasjon til å vokse. Situasjonen er den samme. Resultatet i livet ditt er helt forskjellig. Aforisme nummer 7. Det første skrittet er å akseptere virkeligheten. Motstand mot virkeligheten er kilden til all lidelse. Dette fundamentale stoiske prinsippet er spesielt relevant i Norge. Hvor mange mennesker kjenner du som klager på det norske været hver dag? De motstår virkeligheten av at de bor i et noedisk land hvor det snør, regner og er mørkt om vinteren. Denne motstanden endrer ikke været. Den skaper bare unødvendig lidelse. Stoikerne lærer oss noe dypt. Å akseptere betyr ikke å like eller være enig. Å akseptere betyr å slutte å kjempe mot det som allerede er. Når du slutter å motstå, frigjør du en enorm mengde mental energi som kan brukes konstruktivt. Tenk på fiskene på Lofoten. De motstår ikke det stormfulle havet. De aksepterer at havet er slik, respekterer dets kraft, og jobber med det, ikke mot det. Dette er essensen av stoisk visdom. Praktisk anvendelse: identifiser et område i livet ditt hvor du stadig motstår virkeligheten. Kanskje det er det faktum at din tenåringssønn ikke er så kommunikativ som du ønsker, eller at du ikke har kroppen du hadde som 20-åring, eller at jobben din har aspekter du ikke liker. Øv på å si til deg selv: dette er virkeligheten nå. Jeg aksepterer den. Dette betyr ikke at du ikke kommer til å prøve å forbedre ting, men det betyr at du slutter å skape ytterligere lidelse gjennom motstand. Et eksempel: du planlegger en tur til Trolltunga, en av Norges mest berømte fotturer. På den fastsatte dagen våkner du og det regner. Du kan bruke hele dagen frustrert, motstå det faktum at det regner, og ødelegge dagen din fullstendig. Eller du kan akseptere regnet, justere planene dine, kanskje gjøre turen likevel med riktig utstyr, eller velge en alternativ aktivitet. Aksept er ikke passivitet. Det er visdom. Aforisme nummer 6. Livet er for kort til å bli kastet bort på hat, hevn og bitterhet. Seneca, stoisk filosof og rådgiver for keiser Nero, skrev omfattende om livets korthet. Han minner oss om at tiden vår her er begrenset og for verdifull til å bli brukt på giftige følelser. I norsk kultur finnes konseptet janteloven, som noen ganger kan skape bitterhet når folk føler at de blir forminsket. Men å holde på bitterhet er som å drikke gift og forvente at den andre personen skal dø. Du forgifter bare deg selv. Tenk på det, når du holder nab mot noen, hvem lider? Det er ikke personen som såret deg. De vet kanskje ikke engang at du er sint. Den som lider er deg, ved å bære denne emosjonelle byrden, og tillate noen fra fortiden å fortsette å kontrollere nåtiden din. Forestill deg at du er i Vigelandsparken i Oslo, et av de mest rolige stedene i Norge, omgitt av skulpturer som representerer den menneskelige reisen. Du kan være fysisk på dette vakre stedet, men hvis sinnet ditt er fanget i et krangel du hadde for 3 år siden, er det ikke virkelig der. Du mistet det øyeblikket av fred. Praktisk anvendelse: lag en liste over mennesker du holder bitterhet mot. Du trenger ikke vise den til noen. Ved siden av hvert navn, skriv:
Denne personen fortjener ikke så mye plass i sinnet mitt. Jeg velger å frigjøre meg selv. Dette betyr ikke at du må være venn med disse menneskene eller glemme hva som skjedde. Det betyr at du velger din egen mentale fred over behovet for hevn eller for å ha rett. Et virkelig eksempel, kanskje en kollega tok æren for arbeidet ditt. Du kan bruke år på å være sint, la dette påvirke helsen og lykken din. Eller du kan anerkjenne at dette skjedde, lære å beskytte deg bedre i fremtiden, og gå videre. Det andre alternativet er ikke svakhet. Det er styrke. Det er stoisk visdom i aksjon. Nå har jeg et spørsmål til deg. Hvor ser du denne videoen fra? Er du i Oslo, Bergen, Trondheim, Stavanger, eller kanskje i de vakre landskapene i Nord-Norge? Legg igjen en kommentar nedenfor og fortell meg hvor du er fra og hvilket av disse aforismene som resonerer mest med deg så langt. Jeg elsker å lese hver kommentar og vite hvordan disse ideene påvirker virkelige mennesker i forskjellige deler av Norge. Og siden du har kommet så langt, hvis du synes dette innholdet er verdifullt, ikke glem å like og abonnere på kanalen. Dette hjelper meg å fortsette å bringe kvalitetsinnhold til deg. Aforisme nummer 5. Det vise mennesket lider ikke over det ikke har, men gleder seg over det har. Epictetus gir oss denne perlen av visdom som er spesielt relevant i det moderne norske samfunnet. Norge er et av verdens rikeste land, og likevel lever mange mennesker i konstant misnøye, alltid ønsker mer, alltid sammenligner seg med andre. Du har en leilighet i Oslo, men vil ha et hus. Har et hus, men vil ha en hytte i fjellet. Har en hytte, men vil ha en større. Og syklusen slutter aldri. Stoikerne identifiserte dette for 2000 år siden. De kalte det umettelig ønske. Løsningen er ikke å slutte å ha ambisjoner eller mål. Det er å lære å finne ekte tilfredshet med det du allerede har, mens du jobber rolig mot mer. Forestill deg at du sitter i en enkel hytte i Røros, en av Norges eldste byer. Det er kaldt ute, men du har en bål tent, et varmt teppe og kanskje rakfisk å spise. I dette øyeblikket har du alt du trenger, men sinnet ditt kan ødelegge dette ved å tenke: jeg skulle ønske jeg var i en mer luksuriøs hytte, jeg skulle ønske jeg hadde mer penger, jeg skulle ønske livet mitt var annerledes. Eller du kan velge: i dette øyeblikket har jeg varme, mat, jeg er takknemlig. Praktisk anvendelse. Hver morgen, før du tar telefonen din, før du dykker inn i sosiale medier hvor alle viser sine beste versjoner, stopp og reflekter over 3 ting du har nå og som du er takknemlig for. Det kan være helsen din, familien din, det enkle faktum at du våknet i et av verdens tryggeste og mest velstående land. Denne enkle praksisen kalibrerer hjernen din på nytt. Moderne nevrovitenskap bekrefter det stoikerne alltid visste. Takknemlighet aktiverer deler av hjernen assosiert med lykke og velvære. Et konkret eksempel: du har en 10 år gammel Volvo som fungerer helt fint. Men hver gang du ser en ny Tesla, føler du misunnelse. Dette stjeler gleden din hver dag. Stoikeren ville si: bilen din tar deg fra punkt A til punkt B trygt. Den beskytter deg mot det barske norske været. Du har råd til bensin og vedlikehold. Hvorfor tillate eksistensen av bedre biler og stjele freden din? Sett pris på det du har. Hvis du en dag kan ha Teslaen, flott, men lykken din kan ikke avhenge av det. Aforisme nummer 4. Det sanne fremskrittet er å vite hva du kan endre og hva du ikke kan, og handle deretter. Dette er kanskje den reneste essensen av stoisisme. Stoikerne delte alt inn i 2 kategorier: ting under vår kontroll og ting utenfor vår kontroll. Under vår kontroll, tankene våre, handlingene våre, verdiene våre, innsatsen vår. Utenfor vår kontroll, været, andres handlinger, fortiden, fremtiden, døden. De fleste mennesker kaster bort energi på å prøve å kontrollere det de ikke kan, og forsømmer det de virkelig kan kontrollere. I Norge ser du dette tidlig i løpet av vintermånedene. Noen mennesker blir deprimerte og bitre, føler at været stjeler lykken deres. Andre praktiserer koselig, tenner lys, gjør innendørsaktiviteter eller omfavner vintersport. Forskjellen: de første prøver å endre det de ikke kan, været. De andre endrer det de kan, deres respons på været. Tenk på en fjellklatrer som bestiger Galdhøpiggen, Norges høyeste topp. Han kan ikke kontrollere været på fjellet. Kan ikke kontrollere om det blir en storm. Men han kan kontrollere forberedelsene sine, utstyret sitt, beslutningen om å fortsette eller snu, den mentale innstillingen.
Han fokuserer helt på det som er under hans kontroll. Praktisk anvendelse. Ta et ark papir og del det i 2 kolonner. I den første, skriv alle tingene som bekymrer deg for øyeblikket. I den andre, merk hvilke av disse tingene som virkelig er under din kontroll. Du vil bli overrasket over å oppdage at de fleste av bekymringene dine handler om ting du ikke kan kontrollere. For disse, øv på stoisk aksept. For det du kan kontrollere, lag en handlingsplan. Et virkelig eksempel, du er bekymret for den norske økonomien, for mulige oppsigelser i bedriften din. Du kontrollerer ikke den globale økonomien eller beslutningene til bedriften din. Men du kontrollerer hvor mye du sparer, dine profesjonelle ferdigheter, nettverket ditt, ansettbarheten din. Slutt å kaste bort energi på det første. Invester all energien din i det andre. Dette er stoisk visdom anvendt. Et annet eksempel, du er bekymret for hva andre tenker om deg. Dette er ikke under din kontroll. Du kan ikke kontrollere tankene til en annen person. Hva er under din kontroll? Å være et godt menneske, handle med integritet, behandle andre med respekt. Fokuser på det, og paradoksalt nok vil du oppdage at andres meninger betyr mye mindre. Aforisme nummer 3. Den beste hevnen er å ikke være som din fiende. Marcus Aurelius gir oss her en leksjon i verdighet og selvkontroll. I sosiale mediers tidsalder, hvor det er lett å svare på fornærmelser med fornærmelser, hvor kanselkultur og offentlige angrep er vanlige, er denne lærdommen mer relevant enn noensinne. Når noen behandler deg dårlig, kan din første instinkt være å senke deg til denne persons nivå. Gjengjelde grovheten. Være like ubehagelig. Men Marcus Aurelius lærer oss at dette er å tape 2 ganger. Først lider du av personens oppførsel. For det andre blir du lik dem. Den sanne seieren, den sanne styrken, ligger i å opprettholde dine standarder selv når andre senker sine. Forestill deg en vanlig situasjon i Norge. Du er i en arbeidsdiskusjon om et viktig prosjekt. En kollega kritiserer deg hardt, på en urettferdig og til og med respektløs måte, foran alle. Blodet ditt koker. Du vil svare på samme måte. Stoikeren peiser og tenker, hvis jeg svarer med sinne og respektløshet, blir jeg akkurat som denne personen. Jeg mister integriteten min. I stedet svarer du med ro, profesjonalitet, og om nødvendig setter du klare, men respektfulle grenser. Praktisk anvendelse. Neste gang noen behandler deg dårlig, enten i trafikken, på jobb eller online, før du reagerer, spør deg selv, hva slags person vil jeg være? Vil jeg være den typen person som senker sin karakter på grunn av en annens dårlige oppførsel? Eller vil jeg være den typen person som opprettholder sine verdier uansett hva? Et spesifikt eksempel fra Norge. Du venter på bussen i Bergen på en regnfull dag. Når bussen kommer, sniker noen seg foran deg i køen. Du kan lage en scene, diskutere, ødelegge dagen din. Eller du kan tenke, denne personen kan ha en forferdelig dag, kan ha en nødsituasjon, eller har rett og slett ikke lært gode manerer. Dette definerer ikke hvem jeg er. Jeg velger å opprettholde min indre fred. Du tar neste buss, som kommer om 10 minutter, uten å bære sinne eller bitterhet. Dette er kraften i stoisisme. Du tillater ikke andres handlinger å bestemme din indre tilstand. Et annet eksempel, noen sprer sladder om deg på jobb. Fristelsen er å gjøre det samme, gjengjeldes, skape drama. Stoikeren velger annerledes. Fortsetter å gjøre jobben sin med fortreffelighet, behandler alle med respekt, og lar handlingene tale høyere enn enhver sladder. Med tiden dukker sannheten opp, og du har holdt verdigheten din intakt. Aforisme nummer 2. Vanskelighet avslører karakter. Denne setningen fanger essensen av hvorfor stoikerne omfavnet utfordringer i stedet for å unngå dem. De forsto at det er lett å være dydefulle når alt går bra. Den virkelige testen av karakter kommer når ting blir vanskelige. Nordmenn har et spesielt forhold til vanskeligheter. Selve Norges historie er preget av å overvinne utfordringer, fra et hardt klima, vanskelig fjellterreng, til okkupasjonen under andre verdenskrig. Og fra denne vanskeligheten ble det født et motstandsdyktig, uavhengig og sterkt folk. Dette er stoisisme i kulturell handling. Tenk på norske polarforskere som Roald Amundsen, som ledet den første ekspedisjonen som nådde Sydpolen. Vanskelighetene han møtte, temperaturer på -50 grader, mangel på mat, konstante risiko for død, brøt ikke hans karakter. De avslørte den.
De viste hans mot, hans lederskap, hans bestemthet. Du møter kanskje aldri en polarekspedisjon, men du møter vanskeligheter regelmessig. En sykdom, tap av en jobb, et forhold som tar slutt, et svik, en profesjonell fiasko. I disse øyeblikkene dukker hvem du virkelig er opp. Praktisk anvendelse. Når du møter en vanskelighet, i stedet for å spørre hvorfor skjer dette med meg, spør hva lærer dette meg? Hvilke styrker utvikler jeg gjennom dette? Hvordan kan jeg vokse med denne erfaringen? Et konkret eksempel. Du mister jobben din i et av de store oljeselskapene i Stavanger under en krise i sektoren. Dette er ødeleggende. Du har et boliglån, familie å forsørge, planer som nå virker umulige. Du kan bli bitter, deprimert, et offer. Eller du kan se dette som en test av karakter. Du opprettholder rutinen din, våkner tidlig hver dag, bruker tiden til å forbedre ferdighetene dine, nettverker, vurderer kanskje til og med en karriereendring du alltid ønsket, men aldri hadde mot til. 6 måneder senere er du i en bedre posisjon enn før. Ikke til tross for vanskeligheten, men på grunn av den. Vanskeligheten avslørte din motstandskraft, din kreativitet, din tilpasningsevne. Den brøt deg ikke. Den styrket deg. Et annet eksempel. Du er midt i en lang mørketid i Tromsø. Du møter symptomer på sesongdepresjon. Du kan gi deg hen til dette, bli i sengen, isolere deg. Eller du kan se dette som en mulighet til å utvikle disiplin, skape en treningsrutine, bruke lysterapilamper, koble deg dypere med venner og familie. Vanskeligheten blir katalysatoren for sunnere vaner du vil opprettholde resten av livet. Og nå kommer vi til aforisme nummer 1, den mest kraftfulle av alle. Du har ikke kontroll over hva livet gir deg, men du har full kontroll over hvordan du reagerer. Dette er det grunnleggende prinsippet som støtter all stoisisme. Det er syntesen av alt vi har diskutert så langt. Det er hemmeligheten til et liv med likevekt, styrke og visdom. Livet kommer til å gi deg stormer. Det kommer til å gi deg tap. Det kommer til å gi deg skuffelser. Det kommer til å gi deg smerte. Men mellom stimulansen, det som skjer, og din respons, eksisterer det et rom. Og i det rommet ligger din makt. I det rommet ligger din frihet. I det rommet ligger din menneskelighet. Tenk på det mest vanskelige øyeblikket i livet ditt. Kanskje døden til noen du elsket. Kanskje en alvorlig sykdom. Kanskje en ødeleggende fiasko. Du valgte ikke det, men du valgte, bevisst eller ubevisst, hvordan du skulle reagere. Og det valget definerte ikke bare det øyeblikket, men hvem du ble etterpå. I Norge er det en historie om motstand under andre verdenskrig som eksemplifiserer dette perfekt. Da nazistene okkuperte landet, kunne ikke nordmennene kontrollere invasjonen, men de kunne kontrollere sin respons. Mange valgte stille motstand, nektet å samarbeide, beskyttet jøder, holdt sin kulturelle identitet i live. De kunne ikke endre faktumet av okkupasjonen, men de endret fullstendig dens betydning gjennom sine modige responser. Praktisk anvendelse. Begynn å observere rommet mellom stimulus og respons i ditt daglige liv. Noen sender deg en irriterende e-post. Før du reagerer umiddelbart med sinne, peise. Pust. I det rommet, velg din respons bevisst. Din tenåringssønn er vanskelig. Før du roper, peise. I det rommet, velg tålmodighet og forståelse. Trafikken er umulig på E18. Før du tyter og stresser, peise. I det rommet, velg fred. Et siste kraftfullt eksempel. Forestill deg at du seiler gjennom Geirangerfjorden, en av Norges mest spektakulære fjorder, et verdensarvsted. Plutselig oppstår en storm. Bølgene blir høye, vinden blåser sterkt, regnet er intenst. Du valgte ikke denne stormen. Du kan ikke få den til å stoppe, men du velger hvordan du reagerer. Får du panikk, forlater roret, lar frykten kontrollere deg. Eller holder du roen, justerer seilene, navigerer dyktig gjennom stormen og kommer ut på den andre siden sterkere og mer erfaren. Stormen er den samme. Resultatet er radikalt forskjellig. Dette er essensen av stoisisme. Det handler ikke om å unngå stormer. Det handler om å bli en dyktig navigatør. Det handler ikke om å ha et liv uten problemer. Det handler om å ha et sinn som ikke blir kontrollert av problemer. Du kan bo i Oslo, Trondheim, Bergen, Tromsø, eller i enhver liten by i Norge. Du kan møte profesjonelle, personlige, helsemessige, økonomiske utfordringer. Men du har, inne i deg, akkurat nå,
makten til å velge din respons. Og det valget, gjentatt dag etter dag, i små øyeblikk og store kriser, definerer ikke bare livet ditt, men hvem du er. Så vi kommer til slutten av denne reisen gjennom de 10 mest kraftfulle stoiske aforismene i historien. Men dette er egentlig ikke en slutt, det er en begynnelse. Begynnelsen på din stoiske praksis. Begynnelsen på et mer bevisst, sterkere, klokere liv. Nå har jeg en forespørsel til deg. Hvis denne videoen ga verdi til livet ditt, hvis du føler at du lærte noe viktig i dag, ber jeg om 3 ting. Først, legg igjen din like. Dette hjelper flere mennesker i Norge og i verden å oppdage denne tidløse visdommen. For det andre, abonner på kanalen og aktiver bjellen for ikke å gå glipp av de neste videoene. Jeg lager mer innhold om praktisk filosofi, stoisisme og personlig utvikling spesielt for det norske publikum. For det tredje, og viktigst, del denne videoen med noen du tror trenger å høre disse budskapene. Kanskje en venn som går gjennom vanskeligheter, kanskje et familiemedlem som er stresset, kanskje en kollega som er fortapt. Stoisk filosofi har endret millioner av liv over 2000 år. Den kan endre livet til noen du elsker i dag. Og ikke glem å klikke på kortene som vises på skjermen din nå. Der vil du finne mer innhold om stoisisme, inkludert videoer om hvordan du kan anvende disse ideene i spesifikke områder av livet ditt, relasjoner, karriere, mental helse og mye mer. Husk, målet er ikke bare å se videoer om filosofi. Det er å leve filosofisk. Det er å ta disse ideene og anvende dem i ditt virkelige liv, i gatene i Oslo, i fjordene i Bergen, i fjellene i Tromsø, hvor enn du er. Start i dag. Velg et av disse aforismene, bare et, og praktiser det bevisst i en uke. Observer endringene. Føl forskjellen. Og kom tilbake hit og fortell meg i kommentarene hva du oppdaget. Jeg leser hver kommentar og elsker å høre historiene dine. Fellesskapet vi bygger her er av mennesker forpliktet til reell vekst, med praktisk visdom, med å leve bedre. Du er en del av dette nå. Tusen takk for at du så til slutten. Dette viser din forpliktelse til din egen utvikling. Vi ses i neste video. Inntil da, praktiser stoisisme, velg dine responser bevisst, og husk, du har mer makt enn du forestiller deg.